Dag tre i Klubben Mitt Hjerte er over ende, og på fjerde dagen så kom Dagbladet ut med avis, og der leder Høken overbevisende allerede. Og ja, hva føler du akkurat nå? Ja, nå er vi der. Og nå er det viktig at vi skal bare fortsette å stemme, og det viser at det forarbeidet vi har gjort, har vært helt rett. Så vi skal bare kjøre på videre med det her løpet, og alle sammen som har vært med og vært kjempeflinke og stemt, de må fortsette å stemme. Dere må lage dere regler, huske regler, sett på alarmen og sett på klokka hver dag der det står husk å stemme på Høken. Og husk alle sammen, det er ikke nok å stemme bare fra mobilen. Dere må bruke alle muligheter dere har. Er dere på et kurs en eller annen plass, og det finnes 10 PC-er der, så går dere inn på hver enkel PC og stemmer der. Det er 10 ekstra stemmer, og det kan være det som er helt avgjørende. For om vi vinner hele suppa, eller om vi ender opp med andre plass, eller om vi detter utenfor pannen i det hele tatt. Men vi skal vinne, husk på det, så alle må stemme. Ja, så oppfordringen er klar. Gå inn på roken.no, stem på Høken hovedlaget. Del på Facebook, del på Twitter, ja, MSN, overalt. Det går an å dele linken og få med så mange som mulig. Takk. Vi kommer tilbake med flere oppdateringer utover i uka, og vi håper at du følger med.